det blitt Mai, og Mai sitter her. Ifølge Reidar Mai, du skjønner bildet. Jeg tar det som kompliment. Og så har vi fått med oss en grepa kar i dag. En ekte fagekspert i bransjen, Olki Solt. Du sendte en Twitter-melding i går, du, som hadde noe med, ja, vi får si ukens snakkis å gjøre. Ja, jeg føler det. Norsk kundebarometer er jo nå ute med nye resultater. Og når det gjelder dagligvarebransjen, så har jo Meny gjort det veldig godt. Yes. Toppet. De toppet sin bransje. Ja, det er riktig. Flytoget var også veldig bra, men det liksom en annen bransje. Ja. Ja, vi får gratulere de også da. Men vi må jo selvfølgelig snakke om Meny. Og ja, hvorfor er de på topp da? Er ikke de ganske sånn ja, dyr matvarer? Kanskje ikke de stedene folk handler mest? Det er full sortiment. Og det er jo et av profilhusene i Norgesgruppen som har gjort det bra veldig lenge. Landsdekkende. Og den tidligere lederen av Norgesgruppen, Sverre Leiro, han gikk jo veldig bresjen for at Norge trenger et supermarkedstilbud med godt med fisk, godt med kjøtt, ost og selvfølgelig også frukt og grønt. Så det har virkelig Meny greid, og det setter kundene veldig pris på. Men hvorfor er ikke det der folk handler mest? Ja, det er klart at 60% av det vi handler, handler vi jo i lavpris. Men det er nesten sånn litt sprøtt. At mest tilfreds er vi altså med fullsortiment supermarked. Der er det jo sånn at Coop Mega gjør det også bra. Mens lavpriskjedene, de har en jobb å gjøre, for de er ikke så høyt oppe på listen. Ja, Coop Mega fikk da andreplassen med, ja, skal vi se, 2,8 poeng under Meny, som hadde 77,8%. Ja, det er riktig. Ja, ja, og du kan få maks 100. Ja. Men enten det eller så kan disse her fullsortimentbutikkene gå ned i pris da, et alternativ også. Nå er det mange gode tilbud ja, også i fullsortiment. Det er faktisk det, så de møter hverandre, lavpris og supermarkedene. Ja. Ja, men hvor mange poeng var det de gikk opp for i fjor da? 5 poeng. Og det er jo veldig bra. Og hele bransjen løftet seg med 3 poeng. Men hvis vi sammenligner dagligvarebransjen med andre bransjer, for eksempel apotek, som folk er veldig fornøyd med, så har hele bransjen en jobb å gjøre. Og hva anbefaler du bransjen å gjøre da? Yte mer service. Være mer innovative. Og ikke bare spille på pris. Ikke bare spille på pris. Yes, vi må jo bare gratulere da. Skal vi snakke noe om de som lå nede, eller... Nei, de vet det selv, så de skjønner at de må gjøre noe. De må gjøre noe. Ja. Men lavpriskjede var det. Ja. Lavpriskjede. Ja. Noen som var overraskende på lista? Nei, egentlig ikke. Og det er jo sammenlignbart med i fjor, så det er ikke store forandringer. Men som sagt, Meny holder skikkelig koken. Ja. Skal vi holde oss til Norgesgruppen? Du hadde med ja, de har kommet snakkes nummer to som du... et nytt magasin, og der ligger det inne en samfunnsrapport. Ja. Vi skal ikke nødvendigvis snakke om den i dag, men bak i dette magasinet så er det en artighet, for de har intervjuet landbruksministeren, og tro det eller ei, hun innrømmer at hun liker Meny. Innrømmer hun det? Ja, hun gjør det. Men er det en innrømmelse da? Vel, vel. Det er ikke så vanlig at landbruksministeren sier noe konkret om slike vanskelige ting. Jeg skal kanskje si det. Men burde hun egentlig helst gå på en gård og handle litt egg og... Ja, hun sier de skal gjøre noe om det også. Hun gjør det, så hun vil jo gjerne ha kortreist mat, selvfølgelig, og norsk mat. Ja. Men det vil også Norgesgruppen. Ja, men du får jo det på Meny, hva det skal jeg si. Vi må jo selvfølgelig ta Mais første avis. Det er da dagligvarehandelen nummer 16. Har du fått tid til å snoke litt gjennom den? Den var tykk denne gangen. Ja, den veldig er det. Veldig bra stoff. Så den skal jeg ta med meg i kveld. Den skal du kan få noe med en gang. Jo, takk skal du. Og så kan jeg si at det er jo en Haugesund på forsiden her, og det er jo også Norgesgruppen her, og du. Spar. De gjør det veldig, veldig, veldig bra. Og mer om det kan du lese. Vi kan jo si hvilken plass Spar fikk da, sånn totalt sett på kundebarometeret. Ja, det ble 5. plass. Det ble 5. plass. De er på vei frem. Ja, det var nesten 70 poeng for å si lykke til alle sammen. Og god lesing.